Ok, da er klokken passert 2, og vi ønsker velkommen til dette webinaret om Trimble Drawing, eller en introduksjon til Trimble Drawing. Navnet er Inge Tørnes. Vi gjør oppmerksom på igjen. Still spørsmål om dere har i QA. Og eventuelt hvis det er noe andre ting utenom det faglige, så kan vi henvise til chatten på det. Ja, så dagens presentasjon, det er da en introduksjon til Trimble Drawing. Og bare et overall bilde av hva dette her er for noe. Jeg går ikke i kjempedybden. Dere kan stille spørsmål selvfølgelig, men presentasjonen ligger på et overordnet plan på hva Trimble Drawing kan presentere. Så Trimble Drawing, hva er det? Det er et nytt produkt fra Trimble som gir Trimble-kunder tilgang til en rimelig og kraftig CAD-motor med en low cost. Per 24 så ligger den på 3100 per år. Dette er en såkalt OEM-løsning, altså vi baserer dette på en tredjepart, som da i dette tilfellet er Ares, eller Grebert da, som da lager softwaren Ares Commander, som er deres 2D-3D-løsning. Mer om det kan dere se på grebert.com sine sider. Og løsningen i seg selv er en standard CAD-løsning, veldig lik hva du kan tenke deg, hva som er en standard AutoCAD, hva man bruker i dag, og native filformat er DVG. Trimble Drawing, den selges som en selvstendig applikasjon, men også sammen med andre Trimble-produkter, og fungerer på en vanlig måte sammen med, i dette tilfellet vi skal vise her da, sammen med NovaPoint. Lisensieringen Trimble ID, navngitt brukerlisens. Går du på NovaPoint sine help-sider under Downloads and Release Notes, så vil du da finne mulighet for å laste ned Trimble Drawing. Der ligger nå siste versjon 2024. Ja, som sagt, det er en standalone, eller kan kjøres da også sammen med QuadriNovaPoint, som AutoCAD også kan gjøre ved å starte CAD-løsningen nede i høyre hjørne i Quadri-grensesnittet. Og du logger på med din Trimble ID. Som vi ser, så inneholder funksjonalitet, grensesnittet, brukergrensesnittet, veldig lik hva du vil kalle, vi sier en standard CAD, altså inneholder standard CAD-funksjoner. Og har du jobbet med andre CAD-løsninger, så vil du kjenne deg veldig fort igjen i grensesnittet her. Alle menyer er bygd opp veldig likt i
samme typer av menyfolker. Og du har ulike workspace, og du kan også lage dine egne workspace. Noen eksempler på funksjonsbeskrivelsen: lagstyring, layer properties, veldig likt igjen i funksjonalitet, inneholder de typiske funksjonene man trenger for å håndtere lagstyring i tegningen. Sammen med egenskapshåndteringen, properties-menyen, vil du kjenne også igjen, og har mye av den samme oppbyggingen med nodeoppbygging og egenskapsinnhold. Muligheten for å bygge opp layouts, viewports, named views, helt likt. Veldig gjenkjennbart, alt sammen. Det er litt tekstlige endringer her og der selvfølgelig, men du vil veldig fort kunne kjenne deg igjen i grensesnittet på hvordan du bruker og editerer i layouten. Brukerdefinerte workspace ligger under interface-menyen. Samme CUI, customize command du kjører, og bygger opp din egen profil ut ifra det. Støtter de fleste import- og eksportfilformater som er de mest brukte: DVG, DGN, og DXF, SKP og PDF. Og samme på imageformater med bitmapper og GIF, JPEG, PNG og så videre. Blokkhåndtering, også veldig gjenkjennbart fra andre CAD-systemer, med hvordan du lager blokker og setter opp blokker. Annotations, målsettinger, XREF-er og igjen printplot, og ja, til eksport til PDF-er, printer. Ja, batchplot printing, muligheter, ligger da også i layout manager. Ja, her ja, et utvalg av hvordan man, ja, hvordan man kan selektere layouts. I options-dialogen så ligger det en veldig nyttig søkefunksjon, og alt som da, all funksjon som du da eventuelt skulle lure på hvor ligger en i forhold til tidligere CAD-systemer, hva du måtte sammenligne med, her er i hvert fall veldig lett å søke seg fram til hva det enn måtte være av innstillinger. Så det er en veldig god funksjon som ligger da i under options. I options så har du også mulighet til å lage der ditt eget kommandobibliotek, altså aliaser. Så hvis du er vant til å jobbe i et annet CAD-system, der du er vant med et sett med shortcut-kommandoer, så kan du også lage deg de her, der du har en hovedkommando, og så kan du lage deg din egen navning på det da. Hjelp.
Som sagt, dette her er en OEM-løsning, og det fins tilgjengelig også en software development kit som er tilgjengelig etter avtale. Så hvis det er egne ting som man da ønsker å gjøre, så ta kontakt med oss, kan vi finne ut av det. Systemet også støtter Lisp på standard som andre CAD-systemer. Hva kan du forvente i forhold til brukerstøtte og hjelp? Jeg vil si standard hjelp i tillegg fra oss. Altså, vi kjører jo førstelinjesupport her, sammen med Grebert. Så hvis det blir sendt feilrapporter, så går de først via oss. Og er det veldig tekniske ting, så blir de sendt direkte, eller de blir også logga via deres system. Så her er det en dobbelt bokføring, på en måte. Ellers så er det mye hjelp å hente også på Grebert sine websider. De har masse tutorials, og de har masse YouTube, altså en egen Grebert TV-page. Så der er det masse å hente. Hjelpsystemet fins selvfølgelig i seg sjøl, så hvis det er kommandoer og ting du lurer på hvordan fungerer, så er det jo den interne hjelpen som vises. Og som sagt, det er mye å hente både på Grebers sider, og det er også masse videoer ute som er lagd av brukere. Og det er millioner av brukere dette her worldwide som gjør det samme som oss. Og så er det da hvordan fungerer Trimble Drawing sammen med Quadrin og Valpoint. Det er som før. Når du har knytter deg opp med din Trimble ID og har da en NovaPoint-lisens, så vil du automatisk få tilgang til NovaPoint-menyen, og får da også tilgang til de modulene du har i din lisens. Så grensesnittet vil da sammensatt kunne fungere som det her, med eksempel på skilt. Du har vei oppe til høyre, jernbane, catenary nede i høyre hjørne. Du har litt VA og vei nede i venstre hjørne her. Vil sees ut som et vanlig standard CAD-system og fungere på akkurat samme måte med grafikk og presentasjoner. Da skal vi bare ta en kjapp visning. Så hopper jeg da over hit, og så ser jeg at nå har jeg starta Trimble Drawing fra Quadri, slik at den står started her nede i høyre hjørne. Da kan jeg switche til Trimble Drawing. Og da, som sagt, ligger det ferdigdefinerte workspace her. Default-oppsettet er drafting notation. Og skal du jobbe med 3D-modelling, så peker du på det, og menyen endrer seg, og du får et annet bilde. NovaPoint-menyen, den ligger på alle workspace automatisk. Du har en CAD general-meny. Og vi har den classic-menyen med oppsett med filmeny og nedtrekksmenyen. Og som sagt, skal du bygge opp dine egne menyer, så
Kan du jo ta utgangspunkt i noe annet. Alternativt er jo da å legge til høyreklikket, og så kan du legge til så mye du måtte ønske av ting her. Jeg kan kjøre en modify, og jeg får ut disse menyene. Sånn kan jeg fortsette å legge til og bygge opp menyen min på den måten jeg ønsker å gjøre det. Kan min VS, så kan jeg jo lagre den. Og igjen, jeg tar en kjapp sving innom options og viser den. Som sagt, denne søkefunksjonen, den ligger da her nede. Så er det noe jeg lurer på, så hvordan fungerer i Snap? Jo, da ligger den her. View size, ja, størrelsen på selection-boksen, så videre. Sånn kan jeg leite meg fram i grensesnittet her nede. Og det gjelder for alle. Og som sagt, igjen, layout-funksjonaliteten. Du vil kjenne deg fort igjen i grensesnittet her òg. Du har en page layout manager. Og edit-funksjonaliteten er også sånn du vil forvente den skal være. En DVF-er, og du kan lage dine egne print styles. CTB-filer, hvis du har alt oppsett som du finner fra tidligere standard andre CAD-systemer, det kan du importere her og gjenbruke. CUI-filer og det du har, vil også kunne fungere. Og som sagt, eksempelvis hvordan fungerer NovaPoint? Det fungerer akkurat som du vil forvente at det skal gjøre. Du jobber i en plan og en vertikal. Og ting oppfører seg som du er vant til det skal gjøre. Da. Switcher vi tilbake igjen her. Det var en veldig overordna presentasjon. Noe mer detaljer, det kan vi eventuelt ta i en egen seanse senere. Men det var et overordna blikk på hva det var for noe. Så skal vi bare nevne at neste webinar er 25. januar, og neste der igjen er 1. februar. Så da tar vi en kort spørsmålsrunde, og da stopper vi recordingen vel herifra.